Budok, Witam, a jest Pomotis. Jeg vil opp for ønskene opp til 4 år siden. Da var knærene slitne. Motivasjonen var borte på grunn av alt for mye vondt og frustrasjon, så da var det på tide å legge skoene på hylla, og så begynte jeg ganske kjapt å jobbe med fotball på TV. Hver eneste dag, det å spille fotball er det gøyeste i verden. Det å få lov å være sammen med kompiser og reise rundt og vinne sammen, tape sammen, trene sammen. Det var helt fantastisk, utrolig privilegiert som har fått lov til å gjøre det i ganske mange år. Så skulle jeg gjerne holde på i 10 år til, men sånn gikk det ikke. Heldigvis så ga jeg meg i tide sånn at jeg kan jogge og spille litt tennis og holde formen som tålig vil like i hvert fall. Så det det dagene går til. Det å trene en fin måte å holde på å si ikke bli alt for leise for at ikke du kan spille fotball lenger. Jeg synes ikke det er noe gøy å spille fotball nå, for jeg har en kropp og noen knær som bare ovner opp og som gjør at egentlig ikke kroppen min kan gjøre det hodet mitt tenker. Og når du da har vært på et nivå og du er på et mye lavere nivå på grunn av kroppen din, så er det liksom ikke så gøy lenger. Derfor synes jeg det er mye gøyere for eksempel å spille tennis, hvor vi ikke er gode, men hvor vi føler hele tiden at vi har progresjon, at vi kan lære noe, at vi kan utvikle oss, og at vi kan holde på med det uten at vi skal ødelegge kroppen totalt. Så det å ikke spille fotball er kjipt, men vi har ingenting å klage på. Vi har veldig mye annet gøy å finne på. Nei, jeg liker å holde meg i form, tennis, glad i å jogge i skauen. Så har jeg en sønn som 3 år, og som jeg bruker mye tid på. Så får vi en ny sønn i slutten av april, så jeg prøver jo intenst å få de interessert i fotball. Så langt så har det ikke gått, det har bare vært Sabeltann, Klatremus og Mikkel Rev, så jeg har en jobb å gjøre der. Men det blir ikke tid til så alt for mange hobbyer utenom det å holde seg i form ved tennis, løping, og så skal man ha tid til familien og jobb, og da er egentlig timene i døgnet brukt opp.